Velkommen til Symed. Da tar vi en liten kjørerunde rundt I byen før vi kjører videre. Bare for å presentere litt. På høyre side så har vi SOS Barneby. Ser ikke den, den litt borte her. Var på besøk der I 2008 også. Dette hva som møter folk som kommer til Symed. Relativt stor by, det lett by å være liten, 15 000 innbyggere. Hele kommunen 40 000 innbyggere. Og det var jo da her jeg hadde praksis tilbake I 2008. Da var det litt over 4 måneder. Jeg skal ta en liten runde også og se hvordan det ser ut her nå. Stasjoner og vinter. Ned I bykjernen. Ganske stille og rolig. 16. desember, så andre juledag. Helgedag her også. Og det at det mye å gjøre med sand på gatene, var at det var ganske heftig regn I går. Det var jo da jeg redde å sende litt som skjer I natta. Fordi jeg skulle leke litt I vannet, typisk meg. Symed, gammel gruveby. Det vært på Spodder, mye annet spennende også, mineraler, veldig kjent. Som by ble den etablert I 1905. Og fikk jernbane på grunn av gruvedrift. Helt uvanlig stille dette her. Det ganske stille og rolig by. Det ikke mye typisk afrikansk june folkliv I denne byen her. Ganske stille. Bort til venstre her var den der bungalowparken hvor norske studenter alltid har holdt til. Kommer ned mot FN-parken som ble åpnet I 1995. I anledning 50-årsjubileum til FN. Den parken blir brukt av arrangementer og alt der spennende I byen her. Oi, grønt ut her da. En liten tur opp om her. Utsettene kan vi ta kirker og også et svært basseng. Ikke vann I 2008, ikke I fjor, ikke I år. Vi ser at det en liten U-sving oppi her. Det kan vi gjøre her. Ikke mye folk her heldigvis, så da går sånne ting veldig greit. Det passer jo greit at vi tok det foran evangeliske lutherske kirken. Skal vi se på dem også? Museumet på venstre hånd nå. Nå ser dere hovedgaten I Symed som vi skal kjøre gjennom. Og igjen den karakteristiske gruveheistårn på den denne. Nå satt vi litt gøtt her. Egentlig så har jeg forventet at vi skulle ut av I dag. Fordi på helgedager så... Ja, nå skulle jeg stoppet veldig lenge før det da. Helgedager og netter så slur de av lyskryss. Det kan jo være greit for at det blir alltid litt rann tid å vente her. Gata her har ikke forandret seg mye siden 2008. Det vel ganske lik et par endringer I butikker og sånne ting. Det en møbelleveringsbil. Hvis noen lurte. Vi venter. Venter på lysløs er like morsomt her som det I andre steder. Der det fint der. Da vi kjøpe den hovedgata.
fleste dykker lett banker er veldig inn. Det er vel største endringen siden 2008 til det fjor og i år. 2008 så var det vepna vakter utenfor banker. Det var egentlig alle vepna. Det er sånn gammel afrikansk stil. Nå for tiden så er det slutt på å gå med våpen. Nå ser jeg veldig litt av det. Høyre her holdt helse- og sosialetaten til inn på gamle gruve- og administrasjonsområdet. Først at Bergaren til venstre, stengt. Summit Arts & Crafts Center, stengt i dag. Da var vi ute av byen. Når vi svinger nå, så kommer vi til noe som heter APC Art Performance Center. Der hadde vi en morsom opplevelse i 2008, da vi gikk forbi, for at da, det var de første dagene her. Det var en sånn kunst- og musikksenter. Det drives her, rett frem der. I 2008, når vi gikk forbi, så var det noen som spilte Ja, vi elsker på trompet. Det var litt trompet, da. Vi er med til venstre her, og de som ser veldig godt ser at dette Elverum Street. Grunnen til det er at Elverum og Sunnøb er vennskapsbyer. Og det er også derfor jeg hadde trakt seg ned da, fordi Namibia-foreningen Elverum var god forbindelse til Sunnøb. Ganske mye sammenbrytt har jeg med. Veien nede her.
tenkte vi skulle kjøre forbi der vi hadde praksis. Vi faktisk med på rett spor. Det vi for de på andre siden av krysset her. Det bygger på venstre side. Der hadde vi praksis. Trenger litt inn der, akkurat der dere ser de vinduene. Der var det kontorer på TVCC. Summe på med den Children's Center. Det nå lagt med. Og jeg skal starte den siden med Katrina. Jeg starte opp Summeb Family Support Center, som ligger på høyre side her nå. Ikke noe fot der nå i jula. Det så mye aktivitet. Her har alt av søppelen forsvunnet ut under regnet. Der det ikke er noe mer morsomt å treffe på. Det her kommer bort. Jeg skal bare kjøre en liten tur i Makalani, som ser på venstre siden når Palmele der. Jeg kommer til å garantert å hilse, for at vi ble skikkelig kompiser i går. Jeg har på meg skiftet dekk. Fikk det litt betalt for det. Jeg skal belønne god innsats og initiativ. Det synes jeg i hvert fall er viktig. Da skal jeg stoppe på siden oppe her, og vi har også avsluttet og sagt takk for nå. Da har dere fått en liten rundtur i Summeb. Da sier jeg takk for turen. Takk for turen, ja.